Hei, Esbjerg. Nå har det kommet en tid hvor jeg tar av sted. Og jeg ønsker å si farvel og takke for 4 riktig fine år. Jeg er litt vemodig å stå her nå og takke for. Det var mange oppturer og nedturer som jeg delte sammen med dere. Både fans og klubben og spillerne. Men jeg ønsker alle IFB og Esbjerg hele lykke med sesongene som kommer, og jeg skal nok følge med fra sidelinjen. Så takk for meg, og takk for de årene vi har hatt sammen. Du kan gjøre en forskjell. Du kan gjøre en forskjell. Du kan gjøre en forskjell. I Esbjerg passer vi på hverandre. Hva vil du gjøre? Hva vil du gjøre? Hva vil du gjøre?